Ok, ny runde, folkens. Vi får bare forholde oss her. Eller... Det vil si, hvis dere drar, så gidder ikke jeg være alene, så å si det sånn. Her kommer den. Oh, damn! Dette virket som en bra våpen. Sikkert ikke så rart det var så dyrt. Slow motion! Ta den. Det var en digg følelse, altså. Jeg vet ikke om det er bra eller dårlig, men... Her har vi en kjekk, ass. Åh, de her er vanskelige. Eller de her er sånn... De tåler en jækken mye. Har jeg forstått. Ah, det er døde han, da. Men de der er skumle, ass. Skal vi se... Hallo, jeg? Er det ok? Jeg lå det masse. Oi. Han der hadde vondt, ser du sånn. Åh! Ah, det var skummelt. Ok, nå er det en 75 som blir. Ok, hvor er det? Åh, her har vi en sånn til. Kast en granat på han, vi. Ta den, du. Vær så god. Ok, det så ikke ut som det hjalp meg. Åh, jævlig. Jeg bare bruker all ammoen min på den. Og jeg har bare 11 skudd igjen, jo. Jeg bør være litt forsiktig med hva jeg bruker den. Ja. Bruker en på deg. Ja. Ok, det er ikke bra. Hold kjeft, da. Skrike deg med. Da får vi bruke melee-våpenet vårt. Nei, ikke på han, da. Takk. Nei, nå var det litt for mange her, dere. Kaster vi den her, vi. Sånn. Kaster en granat. Og så dreper vi deg. Her hadde vi en liten tjukk, ass. Jeg har lyst til å sleipe av noen hudet. Bare forsikre meg at alle er død. Så mye blod det ligger her, da. Dette er et grotesk spill. Finish him! Du, dette var gøy, ass. Ok, det skal bruke en pistol på. Ok. Det var en morsom runde, ass. Hvor er den shoppen nå, da? Jeg bare følger alle andre, ja. Sound off, how are we all doing? Ok, her har vi shoppen igjen. Ok, skal vi... Spørsmålet er, skal vi fortsatt... skal vi fortsatt forholde oss til denne shotgun, eller skal vi selge den og kjøpe en annen igjen? Vi har bare én plass igjen. Som dere ser så... Jeg vet ikke om dere ser cursoren min, men... under der hvor det teller ned, så står det at vi har 14 av 15 i vekt, på en måte. Du sier at vi kan ikke ha alt mulig rart på oss, og den shotgun her veier 10 i vekt. Så den tar jo over halvparten. Er du støkk? Så den tar mye plass. Det går fint. Nå bare vil ikke jeg henge litt etter, så jeg bare følger disse folk her. Men jeg går til å fortsette å holde meg til shotgun fordi den virker kul, ass. Det eneste er at den har ikke så veldig mye ammo. Det eneste er litt dumt. The squad. Surviving. In the... Ja, vet ikke. Jeg vet ikke hva dette kalles. Oi, er det Noravind? Hva som er Noravind? Eller, heter det? Når det kommer sånn støv, sånn shit, nå ble jeg plutselig tysk på om det kalles det. Og jeg må reloade, ja. Det er litt dumt i det spillet at den ikke reloader automatisk, når du har null kuler. Hei, Sander! Ok, nå... Jeg tenkte jeg skulle være sparsom med ammoen min, men det ombestemte jeg meg bort. Halla! Denne shotgunen er alt for morsom. Her er det flere. Oi! Skal vi se, er det noen folk her? 360 no-scope. Og der har vi en sånn kjekkass igjen. Ok, han toppvist en del. Kast en granat inn... Oi, nei du! Der var jeg, oi. Au. Død du. Er det sånn at det kommer flere zombier jo flere vi er på serveren?
Fordi hvis jeg hadde vært alene om det her, da hadde det aldri gått. Oi, det er ikke jeg mer av nå. Ok, men da skal jeg prøve å drepe sånne små zombier. Hei, hei! Det er alt morsomt å bruke den her. Dø! Oi, det var en rød rumpe. Jeg har nesten ikke mistet noe liv heller, vet du. Åh, hei du! Ok, nå er den der her. Slice them up. Like it's a piece of bread. Ok, nå må alle være der, hør. Ok. Jeg har pistol også, da. Se hvor rødt det er. Sjekk alt blodet, liksom. Hei du. Sånn. Ja, jeg kan noe skriking her. Perfekt. Alright. Men da stikker vi til shoppen. For å shoppe litt. Nei, jeg tror fortsatt jeg kommer til å ha den shotgun da, fordi den var ganske snasen. Men den har sluttet av mange ting nå. Takk for autofyll, sånn. Vi har fremdeles over 1000 penger. Men jeg har ikke noe særlig plass. Jeg kan selge den. Vent, jeg tror det er noen flere sånne der hånd... Her? Pulverizer. Damage 59, fire rate 60. Vet du hva, jeg selger den her. Og så kjøper jeg en pulverizer. Åh, shit. Nei, jeg mangler én plass til. Nei! Jeg mangler én plass til, og jeg kan ikke selge noe annet enn shotgun. Nei, da får vi kjøpe den da, tilbake. Tappte vi litt penger, men det går fint. Ok, nå hvor ble alle folkene nå? Ikke jeg har lyst til å være alene. Gutter, kom tilbake! Hei du, håper ikke du er AFK. Ok, det var bra. Det er så skummelt ut. Kommer sikkert bak oss her. Oi. Skal vi være her og campe nå? Det virker som en litt dum idé. Jeg kan passe på bak oss, det dere. Ja, ok. Ikke tenk på det forresten. Du da. Du da. Nei, du var friendly, du. Halla. Jeg bare bruker opp pistolene min først, jeg. Så jeg går over til shotgun. Er det flere nå? Hello? Bare ta dere der, jeg tar av meg den gangen her, jeg. Det skjer jo ingenting her, da. Nei, nå har jeg lyst til å bruke shotgun min. Kan ikke komme noen folk her, da. Jeg har lyst på zombier. Zombie-kiss. Ser som det skjer ting her borte. Eller... Nei, nå kommer de bak oss, vet du. Det er typisk. Du, jeg tar av meg det stedet her, ok? Hei, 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 hei. Oi. Ja, hold kjeft. Sånn. Åh! Nå må du passe på Henrik. Jeg hater den lyden der. Ja. Åh! Det er spruta, da. Jeg ser jo ingenting, jo. Ok. Det er jo 44 zombier, da. Jeg trodde vi snart var ferdig. Hallo? Det ser ikke ut som det kommer så mange her lenger. Åh! Stor mann. Det er her de kommer, vet du. Åh, fuck, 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 mann.
Han gjemte seg her og bare ventet på å komme. Nå er det bare fire kuler igjen. Det var så bra, det er fire zombier igjen. Nei, nå får vi løpe til nærmere shoppen. Jeg tror den der, hvis dere ser helt oppi venstre. Ja, venstre. Nei, der blir det for dere, gjør det ikke. Eller kom igjen på hvor jeg setter webkamera, jeg glemmer alt det. Men oppi venstre hjørne på skjermen, så ser dere i hvert fall... hvor traineren er. Liksom det er en pil, så hvis jeg ser den gjennom veien, så flytter den cursoren på seg. Men nå kan vi bare følge pilen av, siden nå er runden ferdig, så... Åh, det her blodbad der. Jeg har lyst til å holde på her, ja. Vi har 2000. Vet du hva, nå har jeg lyst til å selge shotgunnen. Fordi nå har jeg lyst til å prøve noe nytt. Oi, det er vel. Nå har jeg lyst til å prøve en shotgun. Den her tar bare... Ok, vi kjøper den. Gjør sånn. Og så kjøper vi... Jeg har en tre plasser. Ok, så kjøper vi den. Jeg vet ikke helt hva den er, men jeg tror det er en submachine gun. Ok, dette er shotgun vi kjøpte. Jeg vet ikke hvor bra den er. Jeg ville bare prøve ny åpen. Ok, det er spaden vår. Ja. Submachine gun, så jeg tror det er submachine gun. Ok, men jeg har lyst til å prøve shotgun. Se oss hvor bra den fungerer. Dette er sånne shotgunner som er i ME2 der. I ME3 også. Åh, nå er det bossen. Han her er vanskelig. Tap seg hansken liksom. Ok, nå vil jeg i hvert fall ikke være alene, for han her er skummel og ikke minst vanskelig. Han tåler alt og tar ekstremt mye damage. Wow. Vi tar noen recoil på den greia her. Oi, ja, det var ikke meningen. Sorry. Hvor ble han nå? Der er han. Kaster alt jeg har på han. Jesus. Og det verste er at han er ikke den eneste zombien heller. Jesus. Det er masse andre zombier som kommer også. Så vi bør forsikre om at de er død først. Sånn at de plutselig ikke bare kommer, hei, så bot. Nei, jeg mener, blablabla, surprise, bad sex. Mens vi prøver å fikse han. Det er skummelt når han plutselig finner seg target og begynner å løpe på en av oss. Hvis det er deg da, så er det jæklig skummelt. Jeg skulle ønske det var noe sånn meter for hvordan han får mye liv av. Oi, nå har ikke jeg mer ammo der. Wow! Heal litt. Skyter alt vi har han. Eller alt vi har på han. Ah. More gas! Bare ikke drepp meg så går det fint. Nå, det kommer flere zombier her gutter. Jeg tar meg det igjen. Bare jeg dreper den store gærningen der, så tar jeg det igjen. Han må være død snart, da. Nei, det tar litt sånn der... grenser for hvor mye han kan tåle. Og så er det grenser for hvor mye jeg kan bomme. Ikke komme meg da! Nei, jeg er død nå. Nei! Jeg er død, da. Han må være død snart, da. Jeg var den eneste som døde der, tror jeg. Nei, det er en annen som døde. Han må være død snart, vel. Åh, nå tror jeg det er en som døde. Nei. Åh, det er skummelt, ass. Han plutselig bare løper mot meg. Hvis vi klarer å ta han, så har vi klart hele greia. Åh, jeg blir så tørst, jeg. Han snakker sånn. Nå må han være død. Kom igjen da. Hva slags våpen er det der da?
Det våpenet der så dritkult ut. Oi, den har glitchet seg litt opp. Ok, never mind. Det ser ut som en sånn chainsaw. Defeat! Jeg trodde vi klarte å ta han. Åh, nei. Vi tappte. Ja, ja, vi prøvde så godt vi kunne. Siste runde, så tapper vi. Ja, ja. Nei, men tusen takk for at du så på. Oi. Gjerne sett deg med like, abonner om du ikke har gjort det. Også gjerne skriv om dere har lyst til å se King of Floor 1, eller mer av det her, kanskje et annet map eller noe sånt. Eller om jeg skal spille med noen andre YouTuber eller noe sånt, for jeg har veldig lyst til å spille med andre folk også. Men tusen hjertelig takk for at du så på. Gjerne sett deg med like, som jeg sa. Også snakkes vi i neste video. Ha det bra!